Kapittel 3. Kristonia. Kristonia Kort lå i senga og kokte for seg selv. Det var ikke noe uvanlig ved det. Leprekoner var generelt sett ikke kjent for å være spesielt godlynte. Men Kristonia var i usedvanlig dårlig humør, selv til alv å være. Teknisk sett var hun en skogsalv. Alv var et mer generelt uttrykk. Hun var leprekon også, men det var bare en jobb. En beskrivelse ville kanskje være til større hjelp enn en forelesning om alvenes slektshistorie. Kristonia Kort hadde nøttebrun hud, kortklipt kastanjebrunt hår og hasselbrune øyne. Nesen var krum, og munnen var rund og kirubisk, hvilket var som det skulle være, tatt i betraktning at Cupido var hennes oldefar. Moren var en europeisk skogsalv med heftig temperament og høy, slank kroppsbygning. Kristonia var også slank og hadde lange, smale fingrer som egnet seg perfekt til å holde rundt en summekølle. Ørene hennes var selvfølgelig spisse. Ettersom hun var nøyaktig 1 meter høy, var hun bare 1 centimeter lavere enn gjennomsnittsalven. Men selv 1 centimeter kan bety all verden når du ikke har så mange å gå på. Når Kristonia var så oppskaket akkurat nå, så skyldtes det kommandør Rot. Rot hadde hengt over Kristonia helt fra første stund. Kommandøren hadde bestemt seg for å ta det ille opp at den første kvinnelige offiseren i Rekongens historie var blitt plassert i hans avdeling. Det var særdeles farlig å tilhøre Rekongen. Enheten hadde mange dødsfall, og Rot mente at det ikke var det rette stedet for en jentunge. Men han ble bare nødt til å vende seg til tanken, for Kristonia Kort aktet ikke å slutte, verken for hans eller noen annens skyld. Selv om hun aldri ville innrømme det, så var kanskje ritualet en annen grunn til at Kristonia var så irritert. Hun hadde tenkt å gjennomføre det i flere måneder nå, men hun fikk liksom aldri tid til det. Og hvis Rot oppdaget at hun begynte å gå tom for magi, så kom hun helt sikkert til å bli overført til trafikkavsnittet. Kristonia rullet seg av sovesofaen og snublet inn i dusjen. Det var en av fordelene ved å bo i nærheten av jordens kjerne. Vannet var alltid varmt. Ikke noe naturlig lys, selvfølgelig, men det var en liten pris å betale for å kunne leve så uforstyrret som hun gjorde. Under jorden. Den siste menneskefrie sonen. Det fantes ikke noe bedre enn å komme hjem etter en lang dag på arbeidet, slå av skjoldet og synke ned i en boblende slimdam. Himmelsk! Alven kledde på seg, dro glidelåsen i den grågrønne kjeledressen helt opp til haken og festet hjelmen. Leprekongen-uniformene var elegante nå for tida. Noe helt annet enn de fjollete antrekkene som avsnittet hadde måttet gå med i gamle dager. Nikkers og sko med spenner på, ærlig talt. Ikke rart at leprekoner ble betraktet som latterlige figurer i menneskenes folklore. Der de gikk for å være små, grønnkledde, irske nisser som elsket å gjøre ugagn, og som eide massevis av gull. Skjønt, når alt kom til alt, så var det kanskje best at det var slik. Dersom gjørmemenneskene fikk vite at ordet leprekon, som uttales leprekon, var avledet av leprekongen, en eliteavdeling innenfor de lavere elementers politistyrke, så ville de antagelig foreta seg et eller annet for å utradere dem. Det var bedre ikke å bli lagt merke til. Så fikk menneskene heller gå der og tro på stereotypene sine. Ettersom månen allerede var i ferd med å stige der oppe på overflaten, så var det ikke tid til å spise en ordentlig frokost. Kristonia snappet med seg en halvtom neslejus fra kjøleskapet og drakk den i tunnelene.
Som vanlig var det full kaos i hovedgjennomfartsåren. Flygende vetter korket avenyen som steiner i en flaske. Og gnomene gjorde ikke saken noe bedre, der de tråkket av sted og sperret to filer med de digre svingende rumpene sine. Hver eneste fuktige flekk var befengt med bannepadder som satt og bannet og sverget som fulle sjømenn. Akkurat den arten hadde begynt som en vits, men den hadde formert seg og blitt rene landeplagen. En eller annen hadde mistet staven sin på grunn av det der. Kristornia kavet seg gjennom trengselen og kom fram til politistasjonen. Det var allerede opptøyer på gang utenfor Potets potetmarked. Lepp-korporal Salamandersen gjorde sitt beste for å få ryddet opp i det. Lykke til! Et mareritt. Kristornia fikk i det minste jobbe over bakken. Dørene inn til Lepp-stasjonen var proppfulle av protestanter. Gresstorvkrigen mellom tomtegubbene og dvergene hadde flammet opp igjen. Og hver eneste morgen kom horder av sinte foreldre for å kreve at det uskyldige avkommet deres skulle bli løslatt. Kristornia fnøs. Dersom det i det hele tatt fantes en uskyldig tomtegubbe, så hadde Kristornia i hvert fall aldri møtt vedkommende. Nå satt de som sild i tønne inne i cellene og ulte banderopene sine, mens de slynget ildkuler mot hverandre. Kristornia trengte seg fram i mengden. «Slipp meg fram!» gryntet hun. «Jeg tilhører etaten!» De kastet seg over henne som fluer over en stinklarve. «Sønnen min grinebiter er uskyldig! Politibrutalitet! Konstabel, kan du ta med dette teppet til den lille gutten min? Han får ikke sove hvis han ikke har det!» Kristornia skrudde på reflektorene i visiret og ignorerte dem alle sammen. En gang i tida ville uniformen ha inngitt respekt, men slik var det ikke lenger. Nå var du en målskive. «Unnskyld meg, konstabel, men jeg er redd jeg har forlagt krukken min med vorteri. Unnskyld meg, unge alv, men katten min har klatret opp i en stalaktitt. Eller, hvis du har et øyeblikk, kaptein, så kan du kanskje fortelle meg hvordan jeg kommer til ungdomskilden.» Kristornia grøsset. Turister. Hun hadde problemer nok som det var. Faktisk flere enn hun var klar over selv. Det skulle hun snart komme til å oppdage. Inne i vestibylen på politistasjonen var en kleptoman dverg travelt opptatt med å stjele fra alle som sto og ventet, inkludert den tjenestemannen som han var lenket til med håndjern. Kristornia ga ham et kraftig støt bak med summekøllen. Den elektriske utladningen freste mot skinnet i buksebaken hans. «Hva er det du driver med, Torvstrø?» Torvstrø skvatt så tjuvegodset rant ut av ermene hans. «Kaptein Kort», jamret han og så på henne med et angrende uttrykk i ansiktet. «Jeg kan ikke noe for det, jeg er sånn av natur.» «Jeg vet det, Torvstrø, og det er vår natur å sperre deg inne i et par århundrer.» Hun blunket til politimannen som hadde arrestert dvergen. «Fint å se at du følger med på det som skjer.» Alven rødmet og satte seg på kne for å plukke opp lommeboken og skiltet sitt. Kristornia kavet seg forbi Rots kontor i håp om at hun skulle klare å komme seg inn i det lille avlukket sitt før «Kort! Kom inn her!» Kristornian sukket. «Nå vel, så var det altså i gang igjen.» Hun stakk hjelmen under armen, glattet på skrukkene i uniformen og gikk inn på kommandør Rots kontor. Rots ansikt var ildrødt av sinne. Stort sett var han slik bestandig, og de hadde gitt ham tilnavnet Rødbeta. De andre på stasjonen drev stadig og veddet om hvor lenge det ville vare, før hjertet hans eksploderte. De smarteste satset på et halvt århundre, kanskje mindre. Kommandør Rot banket fingeren mot
monometeret som han hadde rundt håndleddet. «Må!» buldret han. «Hva slags tid er dette å komme på?» Kristornia kjente at hun ble rød i fjeset, hun også. Hun var bare et snaut minutt for sent ute. Det var minst et halvt dusin andre på dette skiftet som ikke hadde meldt sin ankomst ennå. Men Rot valgte alltid å forfølge henne. «Gjennomfartsåren», mumlet hun tamt. «Det var full kork i fire filer.» «Ikke fornærme meg med den slags unnskyldninger», brølte kommandøren. «Du vet hvordan det er i sentrum. Kom deg opp noen minutter tidligere.» Det var sant. Hun visste hvordan det var i Paradisby. Kristonia Kort var både født og oppvokst der. Etter at menneskene begynte å eksperimentere med boring etter mineraler, var flere og flere alver blitt drevet ut av de grunne borgene og ned i dypet til Paradisby og tryggheten. Metropolen var overbefolket og underbemannet. Og nå var det en pressgruppe som jobbet for at det skulle bli lov å bruke bil i gågatene i sentrum. Som om det ikke stinket nok som det gjorde, med alle de landsens gnomene som tråkket rundt overalt. Rot hadde rett. Hun burde stå opp litt tidligere. Men hun kom ikke til å gjøre det. Ikke før alle andre også ble tvunget til å gjøre det. «Jeg vet hva du tenker», sa Rot. «Hvorfor hakker jeg på deg hver eneste dag? Hvorfor skiller jeg aldri ut de andre lathansene?» Kristornia sa ingenting, men ansiktsuttrykket hennes røpet klart og tydelig at hun var enig i det siste han hadde sagt. «Skal jeg fortelle deg hvorfor?» Kristornia tok sjansen på et lite nikk. «Det er fordi du er jente.» Kristornia kjente at hendene knyttet seg. Hun visste det. «Men ikke av de grunner du tror», fortsatte Rot. «Du er den første jenta som noen gang har vært tilknyttet Rekongen. Du er en prøveklut, et fyrtårn. Det finnes millioner av alver der ute som følger nøye med på alt du foretar deg. Det er mange håp knyttet til denne ansettelsen din, og mange fordommer også. Rettshåndhevelsens framtid ligger i dine hender. Og akkurat for øyeblikket vil jeg våge å påstå at denne byrden kanskje er i tyngste laget for deg.» Kristornia blunket. Rot hadde aldri sagt noe slikt som dette før. Som regel var det bare «rett på hjelmen», «rett deg opp» og bla bla bla. «Du må være så dyktig du bare kan, Kort. Og det betyr at du må være bedre enn alle andre.» Rot sukket og sank ned i svingstolen sin. «Jeg vet ikke, Kristornia. Helt siden den Hamburg-affæren.» Kristornia krympet seg. Hamburg-affæren hadde vært en total katastrofe. En av skurkene hennes hadde flyktet opp til overflaten og forsøkt å forhandle seg fram til asyl hos gjørmemenneskene. Rot hadde vært nødt til å stanse tida, kalle inn innhentingsavsnittet og foreta fire hukommelsesslettinger. Masse bortkastet tid for politiet, og alt sammen var hennes skyld. Kommandøren fant fram et skjema som lå på skrivebordet. «Det går ikke. Jeg har bestemt meg. Jeg plasserer deg i trafikkavsnittet og henter inn korporal Breine.» «Breine!» eksploderte Kristornia. «Hun er en bimbo, helt tom i skallen. Du kan ikke sette henne til å være prøveklut.» Rot fikk en enda dypere rødfarge i ansiktet. «Jeg både kan og vil. Hvorfor skulle jeg ikke det? Du har aldri gitt meg ditt beste. Enten det, eller så er det ditt beste simpelthen ikke godt nok. Beklager, Kort, men du fikk din sjanse.»
Kommandøren konsentrerte seg om papirarbeidet sitt. Møtet var over. Kristornia kunne bare stå der og stirre forferdet på ham. Hun hadde ødelagt alt. Sannsynligvis var det den beste karrieresjansen hun noen gang kom til å få, og hun hadde spylt alt sammen rett ned i avløpsrøret, én bommert, og dermed var framtida hennes ødelagt. Det var ikke rettferdig. Kristornia kjente at et helt utypisk sinne veltet opp i henne, men hun svelget det i seg igjen. Det ville ikke være særlig lurt å miste besinnelsen akkurat nå. Kommandør Roth, jeg føler at jeg fortjener å få en sjanse til. Roth så ikke opp fra papirarbeidet engang. Og hvorfor det? Kristornia trakk pusten dypt. På grunn av rullebladet mitt, sør. Det taler for seg selv når en ser bort fra det som skjedde i Hamburg. 10 vellykkede oppdrag, ikke en eneste hukommelsessletting, og ingen tidsstopp, bortsett fra Hamburg-saken, fullførte Roth. Kristornia tok en sjanse. Hvis jeg hadde vært mann, en av de dyrebare vettene dine, da hadde vi ikke hatt denne samtalen i det hele tatt. Roth tittet skarpt opp på henne. Nei, vent nå litt, kaptein Kort. Han ble avbrutt av at det pep i en av telefonene på skrivebordet. Og så i 2, og i 3. En kjempediger skjerm våknet til liv på veggen bak ham. Roth trykket inn høyttalerknappen og koblet alle innringerne sammen til konferansesamtalen. Ja, vi har en rømling. Roth nikket. Har dere noe på skopene? Skopene var klengenavnet deres på de skjulte sporsøkerne som de hadde koblet til amerikanske kommunikasjonssatellitter. Ja, sa innringer nummer 2. Kraftig signal i Europa, Sør-Italia, ikke noe skjold. Roth bannet. En alv uten skjold kunne ses av dødelige øyne. Det var ikke så farlig hvis skurken var humanoid. Klassifikasjon. Dårlige nyheter, kommandør, sa den tredje innringeren. Vi har å gjøre med et rølpetroll. Roth gned seg i øynene. Hvorfor måtte disse tingene alltid skje når han hadde vakt? Kristornia kunne forstå frustrasjonen hans. Trollene var de verste av alle skapningene som bodde i tunneldypet. De flakket omkring i labyrinten og jaktet på alt og alle som var så uheldige å krysse deres vei. Det fantes ikke plass til lover og regler eller selvbeherskelse i de knøttsmå hjernene deres. Av og til hendte det at et av dem fant veien inn i en av trykkheissjaktene. Som regel ble de stekt av den konsentrerte luftstrømmen, men noen ganger overlevde de og ble blåst opp til overflaten. Smerten og selv den aller minste lysstrime drev dem til vanvidd og fikk dem som regel til å ødelegge alt som kom i deres vei. Roth ristet fort på hodet og kom til hekten igjen. Vel, kaptein Kort, det kan virke som om du får den sjansen du har bedt om. Jeg regner med at du har full tank. Ja, sør, løy Kristornia. Vel vitende om at Roth ville ha suspendert henne på flekken dersom han hadde visst at hun hadde forsømt ritualet. Godt. Så kvitter ut et våpen og kom deg av sted til målområdet. Kristornia tittet opp på skjermen. Skopene sendte sterke signaler fra en befestet by i Italia. En rød flekk beveget seg hurtig gjennom landsbygda på vei mot et område hvor det bodde mennesker. Foreta en grundig rekognosering og rapporter til meg. Ikke gjør noe arrestasjonsforsøk, er det forstått? Ja, sir. Vi har mistet 6 menn i forbindelse med trollangrep i løpet av det siste kvartalet. 6 menn, og det var under bakken, i kjent territorium. Jeg forstår, sir. Roth knep leppene sammen og virket betenkt. Forstår du hva jeg sier, Kort?
Gjør du det? Jeg tror det, sør. Har du noen gang sett hva et troll kan gjøre med kjøtt og bein? Nei, sør. Ikke på nært hold. Godt. La det ikke bli første gang i dag. Forstått. Rot så skarpt på henne. Jeg vet ikke hva det kommer av, kaptein Kort. Men hver gang du viser tegn til å ville være enig med meg, så blir jeg fryktelig nervøs. Rot hadde god grunn til å være nervøs. Hadde han visst hvordan dette enkle rekognoseringsoppdraget kom til å gå, så ville han antagelig ha pensjonert seg på flekken. I natt skulle det skrives historie. Og det var ikke snakk om oppdagelsen av radium, eller den første månelandingen, eller noe tilsvarende hyggelig. Det var mer på linje med den spanske inkvisisjonen, eller Hindenburgs siste ferd. Ille, både for mennesker og alver. Ille for alle. Kristornia tok korteste vei til transportsjaktene. Den ellers så snakkesalige munnen hennes hadde fått et stramt og bestemt drag. En sjanse. Det var alt. Ingenting skulle få ødelegge konsentrasjonen hennes nå. Den vanlige køen av håpefulle som ventet på ferievisum strakte seg helt bort til heisplassen, men Kristornia viftet med politiskiltet sitt og passerte hele raden. En hissig gnom nektet å vike. Hvorfor skal dere leppfolk bestandig få lov til å gå først? Hva er det som gjør dere så spesielle? Kristornia trakk pusten dypt gjennom neseborene. Man måtte alltid være høflig. Det gjelder en politisak, sør. Hvis du bare kan være så vennlig å slippe meg fram. Gnomen klødde den digre baken sin. Jeg hører at dere leppfolk finner på arbeidsoppgaver bare for å få sjansen til å se litt måneskinn. Det er nå hva jeg hører, ja. Kristornia prøvde å presse fram et muntert smil. Det som bredte seg over leppen hennes minnet imidlertid mer om en grimase av det slaget som dukker opp når man suger på en sur sitron. Den som har fortalt deg det er en dust, sør. Rekogn går bare over bakken når det er helt nødvendig. Gnomen rynket pannen. Det var tydelig at han hadde diktet opp ryktet selv, og nå var det noe som sa ham at Kristornia nettopp hadde stått der og kalt ham en dust. Men før han helt klarte å skjønne det, hadde hun forsvunnet inn gjennom dobbeltdøren. Forlén ventet på henne i kontrollsenteret. Forlén var en paranoid kentaur som var overbevist om at menneskelige etterretningsbyråer holdt øye med transport- og overvåkningsnettverket hans. For at de ikke skulle klare å lese tankene hans, gikk han alltid med en hatt av tinnfolie på hodet. Han sendte et skarpt blikk bort mot Kristornia da dobbeltdøren gled opp og hun kom inn. Var det noen som så at du kom? Kristornia tenkte seg om. FBI, CIA, NSA, M16 og AIB. Forlén rynket pannen. AIB? Alle i bygget, flirte Kristornia. Forlén reiste seg fra svingstolen og kom klipp-klappende bort til henne. Å, så morsom du er, Kort. Helt hysterisk. Jeg trodde kanskje at Hamburg-affæren hadde gjort deg en smule mer ydmyk. Hadde jeg vært deg, så ville jeg ha konsentrert meg om den jobben jeg stod overfor. Kristornia tok seg sammen. Han hadde rett. Greit, Forlén, la meg få høre. Kentauren pekte mot et direkte bilde fra Eurosat på en stor plasmaskjerm. Den røde flekken der er trollet. Det er på vei mot Martina Franca, en befestet by i nærheten av Brindisi. Så vidt vi kan forstå, har krapylet snublet seg inn i sjakt E7. Den sto til nedkjøling etter et overflateskudd, og det er eneste grunn til at krek ikke ble forvandlet til sprøstekt grillflesk.
Kristornia skar en grimase. Charmerende, tenkte hun. Vi kan være glade for at målskiven vår har funnet seg litt mat på veien. Vi tjente litt tid da han satte seg ned en time eller to for å tygge i seg et par kuer. Et par kuer? Utbrøt Kristornia. Hvor stor er egentlig denne fyren? Forlen rettet på hatten. Det er et oksetroll. Fullt utvokst. 180 kilo. Med støttenner som et villsvin. Et skikkelig villsvin. Kristornia svelget. Plutselig sto det for henne som langt bedre å jobbe i rekongen enn i innhentingsavsnittet. Riktig. Hva har du til meg da? Forlen galopperte bort til utstyrsbordet. Der valgte han ut noe som kunne minne om et firkantet armbåndsur. Lokalisator, du finner ham, vi finner deg. Ren rutine. Video. Kentauren dyttet en liten sylinder inn i sporet i Kristornias hjelm. Direktoverføring, atombatteri, ingen tidsbegrensning. Mikrofonen aktiveres av stemmer. Fint, sa Kristornia. Rot sa at jeg skulle ta med meg et våpen på dette oppdraget for sikkerhets skyld. Jeg ligger langt foran deg, sa Forlen. Han dro et håndvåpen av platina fram fra haugen. En Neutrino 2000. Siste modell. Ikke engang tunnelbandene har disse her. Tre innstillinger, og det gjør vel ingenting, tenker jeg. Svidd, godt stekt og brent til aske. Også den går på kjernekraft, så bare fyr løs. Denne lille tassen her kommer til å overleve deg med minst 1000 år. Kristornia plasserte det lette våpenet i skulderhylstret. Da er jeg klar, tror jeg. Forlen lo. Det tviler jeg på. Det er aldri noen som er klare for et troll. Takk for de oppbyggelige ordene. Det hjalp virkelig på selvtilliten. Selvtillit er ensbetydende med uvitenhet, foreleste kentauren. Hvis du føler deg kjepphøy, så er det fordi det er noe du ikke vet. Kristornia vurderte å ta en krangel med ham, men lot det være. Kanskje fordi hun hadde en snikende mistanke om at Forlen kunne ha rett. Trykkheisene ble drevet av gassøyler, som ble sluppet ut fra jordens kjerne. Under Forlens ledelse hadde LEP-teknikerne utviklet titanegg, som kunne ri på strømmene. De hadde sine egne uavhengige motorer. Men skulle man kjøre ekspress opp til overflaten, fantes det ikke noe bedre enn et tidevannsbluss. Forlen viste henne vei forbi en lang rad med fraktramper bort til E7. Belgen sto klar i klemmen og virket fryktelig skjør når hun tenkte på at den skulle skytes ut på magmastrømmer. Undersiden var svartsvidd og kopparret av granattreff. Kentauren klappet en begeistret på den ene fenderen. Denne vesle karen her har vært i tjeneste i 50 år. Den eldste modellen som fortsatt befinner seg i sjaktene. Kristornia svelget. Sjaktene gjorde henne nervøs nok som det var. Om hun ikke skulle være nødt til å kjøre i en oldsak også. Når blir den byttet ut? Forlen klødde seg på den hårete magen sin. Med de lave budsjettene vi har, så må det nok skje en dødsulykke først. Kristornia dro opp den tunge døren. Gummipakningen ga etter med en hvesende lyd. Belgen var ikke bygd med tanke på komfort. Det var bare så vidt plass til ett sete inne blant all elektronikken. Hva er det der? Spurte Kristornia og pekte på en gråaktig flekk på nakkestøtten. Forlen skrapte med foten og følte seg ikke helt vel. Hjernevæske, tror jeg. Vi var utsatt for en trykklekkasje på det forrige oppdraget, men det er tettet nå, og vedkommende overlevde.
IQ-en sank noen hakk, men han lever og kan fortsatt ta til seg næring. Å ja, men da er det jo helt greit, kom det kjapt fra Kristonia, mens hun tråklet seg inn mellom alle ledningene. Forlen stroppet henne fast og sjekket festepunktene grundig. Alt klart? Kristonia nikket. Forlen banket forsiktig på hjelmmikrofonen. Hold kontakten, sa han, og lukket døren. Ikke tenk på det, mumlet Kristonia for seg selv. Ikke tenk på den hvitglødende magmastrømmen som kommer til å sluke denne lille farkosten. Ikke tenk på at du vil bli slynget mot overflaten med Mach 2-styrke, og ikke bry deg om at det føles som om du blir vrengt. Og du bør i hvert fall ikke tenke på det blodtørstige trollet som har lyst til å sprette deg opp med støttennene sine. Nei da, ikke tenk på noe av det der. Det er for sent. Forlens stemme hørtes i øretelefonen. T-20, sa han. Vi befinner oss på en sikker kanal i tilfelle gjørmemenneskene har begynt med underjordisk overvåkning, en kan aldri vite. En gang var det en oljetanker fra Midtøsten som fanget opp en sending. Det ble litt av et mareritt. Kristonia rettet på hjelmmikrofonen. Konsentrer deg, Forlen. Akkurat nå ligger mitt liv i dine hender. Ok. Beklager. Vi sender deg på skinnen fram til hovedsjakten i E7. Det skal komme en kraftig dønning om et lite øyeblikk. Den bør kunne sende deg forbi de første 100 klikkene. Deretter må du klare deg på egen hånd. Kristonia nikket og krummet fingrene rundt tvillingspakene. Alle systemer sjekket. Fyr opp! Det hørtes et svisj i det belgmotorene våknet til liv. Den lille farkosten skalv i sammenføyningene, og Kristonia ristet som kulen i en rangle. Det var bare så vidt hun kunne høre Forlens stemme i øret. Du befinner deg nå i sekundærsjakten. Gjør deg klar til å fly kort. Kristonia tok en gummisylinder fra dashbordet og stakk den mellom tennene. Det hjalp ikke stort å ha radio hvis du svelget tungen. Hun aktiverte de eksterne kameraene og slo på skjermen. Inngangen til E7 kom krypende mot henne. Luften flimret i lyset fra landingslykten. Hvitglødende gnister tumlet inn i sekundærsjakten. Kristonia kunne ikke høre brølet, men hun kunne forestille seg det. Et rått og grelt brøl, som fra en million ulende troll. Fingrene hennes strammet seg rundt spakene. Belgen skalv og stanset ved munningen. Sjakten strakte seg ut, over og under henne. Massiv, endeløs. Som å slippe en maur ned i et avløpsrør. Da bærer det i vei, spraket Forlens stemme. Hold godt på frokosten. Berg-og-dalbaner er for ingenting å regne mot dette her. Kristonia nikket. Hun klarte ikke å snakke, ikke med gummibiten i munnen. Og uansett kunne kentauren se henne i belgkameraet. Sayonara, vennen min, sa Forlen og trykket på knappen. Belgklemmen vippet rundt og sendte Kristonia ut i avgrunnen. Magen hennes strammet seg idet G-kraften begynte å virke, og hun ble sugd ned mot jordens midtpunkt. Seismologiavdelingen hadde 1 million forskjellige sonder her nede, og kunne forutsi magmablussene med 99,8% sikkerhet. Men så var det de 0,2%-ene da. Det virket som om fallet varte i en evighet. Og akkurat da Kristonia hadde slått seg til ro med at hun kom til å havne på skraphaugen, så kjente hun det. Den uforglemmelige vibrasjonen. Følelsen av at hele verden var i ferd med å bli ristet i fillebiter utenfor den lille sfæren hennes. Her kommer det! Finner! Spyttet hun fram rundt gummisylinderen.
Kanskje svarte Forlén, men hun kunne ikke høre ham lenger. Kristornia kunne ikke engang høre seg selv, men hun så at stabilisatorfinnene gled fram på monitoren. Utbruddet grep tak i henne som en orkan, og sendte belgen virvlende av sted til finnene fikk fast grep. Halvveis smeltede steiner, slo mot undersiden av farkosten, og sendte den mot veggene i sjakten. Kristornia kompenserte for steinsalvene med raske rykk i spakene. Varmen var enorm inni det trange rommet. Så kraftig at den kunne steke et menneske. Men alvelunger er lagd av sterkere materiale. Akselerasjonen halte og dro i kroppen hennes med usynlige hender og strakte ut huden over armene og i ansiktet. Kristornia blunket salt svette bort fra øynene og konsentrerte seg om monitoren. Utbruddet hadde slukt belgen fullstendig, og det var ikke noe lite bluss hun befant seg i. Det var minst styrke 7. Størrelsen måtte være minst 500 meter. Oransjestripet magma virvlet og freste rundt henne på jakt etter et svagt punkt i metallhylstret. Belgen stønnet og klagde. 50 år gamle nagler truet med å gi etter. Kristornia ristet på hodet. Det første hun skulle gjøre når hun kom tilbake, var å gi Forlén et spark i den hårete baken. Hun følte seg som en nøtt i et nøtteskall mellom en gnoms jeksler, fortapt. En baugplate bulket seg og kom sprettende innover, som om en gigantisk knyttneve skulle ha slått til den. Trykklampen blinket. Kristornia kunne kjenne at det presset mot hodet hennes. Det første som kom til å gå var øynene. De kom til å eksplodere som modne bær. Hun sjekket målerne. 20 sekunder igjen til hun ville være ute av blusset og kom til å fortsette på oppvindene. De 20 sekundene fortonet seg som en evighet. Kristornia lukket hjelmen for å beskytte øynene og kom seg gjennom den siste trommeilden av stein. Og plutselig var de ute av det og seilte oppover på relativt myke strømmer av varm luft. Kristornia føyde sine egne skyveraketter til de andre kreftene som løftet henne. Hun hadde ikke tid til å ligge og flyte på vinden. Over henne markerte en sirkel med neonlys dokkområdet. Kristornia svingte og rettet dokkfestene mot lysene. Dette var en hårfin operasjon. Det var mange rekognpiloter som var kommet så langt bare for å bomme på porten og tape verdifull tid, men ikke Kristornia. Hun var et naturtalent, beste elev på akademiet. Hun ga skyverakettene et siste støt og gled de siste 100 meterne. Ved hjelp av rorene som hun hadde under føttene, fikk hun lirket belgen gjennom lyssirkelen og inn i klemmen på landingsrampen. Festene svingte rundt og grep tak i sporene. Hun hadde klart det. Kristornia klappet seg på brystet og løsnet sikkerhetsselen. Døren åpnet seg, og søt overflateluft veltet inn i kabinen. Ingenting kunne måle seg med det første åndedraget etter en tur gjennom sjaktene. Hun trakk pusten dypt og presset den elendige belgluften ut av lungene. Hvorfor i all verden hadde folket en gang i tida forlatt overflaten? Noen ganger ønsket hun at forfedrene hennes hadde blitt værende der, og heller tatt opp kampen med gjørmemenneskene. Men det var for mange av dem. I motsetning til alvene, som bare kunne produsere ett barn hvert 20. år, så formerte gjørmemenneskene seg som kaniner. Det var snakk om tall som overgikk den villeste magi. Selv om hun nøt natteluften, kunne Kristornia kjenne snev av forurensning i den.
Gjørmemenneskene ødela alt de kom i kontakt med. De levde selvfølgelig ikke i gjørma lenger. Ikke i dette landet i hvert fall. Å nei da. Store, flotte boliger med rom til alle ting. Rom til å sove i. Rom til å spise i. De hadde til og med rom hvor de gikk på toalettet. Inne i husene. Kristonia grøsset. Tenk å gå på toalettet inne i sitt eget hus. Motbydelig. Det eneste gode ved å gå på toalettet var at mineralene ble ført tilbake til jorden. Men gjørmemenneskene hadde til og med klart å forkludre det ved å behandle det stoffet med flasker med blå kjemikalier. Hvis noen hadde fortalt henne for 100 år siden at menneskene kom til å ta gjødselen ut av gjødselen, så ville hun ha bedt dem om å bore seg noen luftehuller i hodet. Kristonia hektet et par vinger ned fra en knagg. De var doble, ovale, med klumpete motor. Hun stønnet. Ildfluevinger. Hun hatet den modellen. Bensinmotor, for sikkerhets skyld. Og tyngre enn en gris dyppet i søle. Nei, Kolibri Z7. Det var transportmiddelet. Stillegående, med satellittbasert solcellebatteri som kunne gå 2 ganger rundt jorden. Men så var det disse budsjettkuttene igjen. Lokalisatoren rundt håndleddet hennes begynte å pipe. Hun var innenfor rekkevidde. Kristonia steg ut av belgen og opp på landingsrampen. Hun befant seg inne i en kamuflert jordhaug av det slaget som ble kalt for et alvefort. Folk hadde faktisk pleid å bo i disse, helt til de ble drevet dypere ned i bakken. Det var ikke rare teknologien. Bare noen utvendige monitorer og en innretning som ville tilintetgjøre alt sammen dersom landingsstedet ble oppdaget. Det var ingenting å se på skjermene. Kysten var klar. Trykkluftdørene sto litt på skjeve, der trollet hadde braket gjennom. Men ellers så alt ut til å virke som det skulle. Kristonia hektet på seg vingene og gikk ut i den verdenen som eksisterte på utsiden. Den italienske natteluften var klar og frisk og duftet av oliven og vindruer. Gresshopper spilte i det høye gresset, og nattsvermere flakset omkring i stjernelyset. Kristonia kunne ikke annet enn å smile. Det var så absolutt verdt risikoen. Ingen tvil om det. Apropos risiko. Hun kastet et blikk på lokalisatoren. Signalet var mye sterkere nå. Trollet befant seg nesten ved bymuren. Hun kunne nyte naturen når oppdraget var fullført. Nå var det tid for handling. Kristonia pumpet vingemotoren og trakk i startsnoren som hun hadde over skulderen. Ingenting. Hun kokte av sinne. Hver eneste bortskjemte unge i Paradisby hadde en egen kolibri som de kunne bruke når de skulle på ferie i villmarka. Og her fløy altså Lepp med vinger som var skrap allerede som nye. Hun dro i snoren igjen, og en gang til. Motoren tente på 3. forsøk, og en sky av røyk og gass veltet ut i natten. Det var på tide, knurret hun, og ga full gass. Vingene flakset seg opp i jevnt tempo. Og med en god porsjon besvær klarte de å løfte politikaptein Kristonia Kort opp mot nattehimmelen. Selv uten lokalisator ville det vært en smal sak å følge sporet etter trollet. Ødeleggelsene som lå igjen etter det, tegnet et spor som var bredere enn sporet etter en tunnelgraver. Kristonia fløy lavt. Hun smatt ut og inn mellom trær og tåkebanker, mens hun hele tida fulgte trollets kurs. Den vanvittige skapningen hadde trampet seg en sti tvers gjennom en vingård. Han hadde forvandlet en steinmur til en steinrøys, og etterlatt en vakthund vettskremt og klynkende under en hekk.
Så fløy hun over kuene. Det var ikke noe vakkert syn. La oss, uten å gå i detalj, bare si at det ikke var stort annet igjen av dem enn horn og klover. Det røde signalet var kraftigere nå. Kraftigere betydde nærmere. Hun kunne se byen under seg. Den lå pakket sammen på toppen av en liten ås, omgitt av en rundtakket mur fra middelalderen. Lysene var fremdeles tent i de fleste vinduene. Det var på tide å bruke litt magi. Mye av den magien som ble tilskrevet folket, er bare overtro. Men visse evner har de. Helbredelse, hypnotisering og skjerming er noe av det de kan. Skjerming er egentlig et misvisende uttrykk. Det alver egentlig gjør, er at de vibrerer så høyfrekvent at de aldri befinner seg på ett sted lenge nok til å bli sett. Mennesker aner kanskje en svak flimring i luften dersom de konsentrerer seg om det, men det gjør de sjelden. Men selv da blir flimringen som regel tilskrevet fordampning. Det er helt typisk for gjørmemennesker å lage en komplisert forklaring på et helt enkelt fenomen. Kristonia slo på skjermingsskjoldet sitt. Det tæret litt mer på henne enn det pleide å gjøre. Hun kunne merke anstrengelsen på svetteperlene i pannen. Jeg burde virkelig få gjennomført ritualet, tenkte hun, jo før, jo heller. Tankerekken ble avbrutt av noe rabalder nede fra bakken. Lydene passet ikke inn i nattstemningen. Kristonia justerte farten på ryggpakningen og fløy inn for å se litt nærmere på det som skjedde. Bare se, påpekte hun for seg selv. Det var oppgaven hennes. En rekognoffiser ble sendt opp gjennom sjaktene for å finne målskiven, og karene fra innhentingsavsnittet tok seg en makelig tur med rutefartøyet. Trollet befant seg rett under henne. Det sto der og hamret på bymuren, som løsnet i store flak under de kraftige nevene. Kristonia bet i seg et forferdet gisp. Denne fyren var et monster! Stor som en elefant, og 10 ganger så ondskapsfull. Men akkurat dette beistet var ikke bare ondskapsfullt. Det var redd. Kort til kontrollrommet, sa Kristonia inn i mikrofonen. Rømlingen er lokalisert. Situasjonen er kritisk her oppe. Rot personlig hørtes i den andre enden. Klargjør, kaptein! Kristonia rettet videolinsen mot trollet. Rømlingen er på vei gjennom bymuren. Kontakt nært forestående. Hvor lenge er det til innhentingsavsnittet kommer? Beregnet ankomst tidligst om 5 minutter. Vi befinner oss fremdeles i fartøyet. Kristonia bet seg i leppen. Var rot ombord i fartøyet? Det er for sent, kommandør. Hele byen kommer til å eksplodere om 10 sekunder. Jeg går inn. Nei, Kristonia. Kaptein Kort. Du har ikke tillatelse til det. Du kjenner loven. Bli hvor du er. Men, kommandør, rot avbrøt henne. Nei! Ikke noe men, kaptein. Hold deg i ro. Det er en ordre. Hele Kristonias kropp var som et eneste stort hjerteslag. Bensingassen sløvet hjernen. Hva kunne hun gjøre? Hva var den rette avgjørelsen å ta? Liv eller ordre? Så brøt trollet seg gjennom muren, og en barnestemme splintret natten. Aiuto! Skrek den. Hjelp! En invitasjon, hverken mer eller mindre. Beklager, kommandør. Trollet er lysgalt, og det er barn der inne. Hun kunne se for seg Rots ansikt, ildrødt av sinne, mens han glefset inn i mikrofonen. Jeg kommer til å ta fra deg stripene dine, Kort. Du kommer til å få kloakktjeneste de neste 100 årene. Men det hjalp ikke.
Kristornia hadde koblet fra mikrofonen og feide inn etter trollet. Kaptein Kort gjorde kroppen strømlinjeformet og dukket inn gjennom hullet. Det virket som om hun befant seg i en restaurant. En fullstappet restaurant. Trollet var blitt midlertidig blindet av det elektriske lyset og ravet omkring midt ute på gulvet. Stamgjestene var målløse. Selv barnets rop hadde dødd bort. De satt der og måpte med latterlige festhatter på hodet. Kelnerne sto stive som pinner, med digre, dirrende pastafat på de sprikende fingrene. Lubne italienske småbarn holdt for øynene med runde fingrer. Det var alltid sånn til å begynne med. En lamslått stillhet. Så kom skrikene. En vinflaske smalt i gulvet. Den brøt trolldommen. Spetaklet braket løs. Kristornia krympet seg. Troll hatet bråk nesten like mye som de hatet lys. Trollet løftet de digre, raggete skuldrene. Klørne gled ut med et illevarslende svisj. Klassisk rovdyroppførsel. Beistet skulle til å angripe. Kristornia trakk våpenet og skrudde det opp til andre hakk. Ikke under noen omstendighet kunne hun drepe trollet. Ikke for å redde mennesker, men hun kunne så avgjort sette det ut av spill til innhentingsavsnittet kom. Hun siktet mot det svake punktet i trollets nakkegrop og lot det få en lang salve av den konsentrerte ionestrålen. Beistet ravet, snublet noen skritt framover og ble fryktelig sint. «Det er greit», tenkte Kristornia. «Jeg er skjermet. Skjoldet er på. Jeg er usynlig.» For mange av tilskuerne ville det virke som om den pulserende blå strålen kom ut fra løse luften. Trollet snudde seg mot henne. De fete og skittende dreddlokkene svingte som stearinlys. «Ikke få panikk! Det kan ikke se meg!» Trollet løftet et bord. «Usynlig? Helt usynlig?» Han svingte den raggete armen bakover og kylte bordet gjennom luften. Bare et flimmer i luften. Bordet kom farende rett mot hodet hennes. Kristornia beveget seg, et lite sekund for sent. Bordet traff ryggpakningen og klippte bensintanken av henne. Den virvlet gjennom luften, mens den lett antennelige væsken sprutet til alle kanter. «Italienske restauranter, det sa seg selv. Stearinlys, overalt.» Tanken suste gjennom en nydelig kandelaber, og flammene slo ut som et dødbringende fyrverkeri. Det meste av bensin landet på trollet, og det samme gjorde Kristornia. Trollet kunne se henne. Det var ingen tvil om det. Det myste mot henne gjennom det forhatte lyset. Pannerynkene var som et skrik av smerte og redsel. Skjoldet var borte. Magien var vekk. Kristornia vred seg i trollets grep, men til ingen nytte. Skapningens fingrer var på størrelse med bananer, men ikke på langt nær så bøyelige. De presset luften ut av brystkassen hennes med dyrisk vilskap. Nålespisse klør skrapte mot det solide stoffet i uniformen hennes. Om noen ganske få øyeblikk kom de til å trenge gjennom, og da var hun ferdig. Kristornia klarte ikke å tenke. Hele restauranten var kaos og virvar. Trollet skar støt tenner. Glinsende jeksler forsøkte å finne feste i hjelmen hennes. Kristornia kunne kjenne den stinkende ånden gjennom filtrene. Hun kunne kjenne lukten av brent pels også, fra ilden som spredte seg nedover trollets rygg. Den grønne tungen raspet over visiret, og slimet ble hengende igjen langs nedre del. «Visir!» Der hadde hun svaret. Hennes eneste sjanse. Kristornia klarte å lirke den ledige hånden opp til hjelmpanelet. Tunnellysende, kraftige stråler. Hun trykket inn den nedfelte knappen,
og 800 watt med ufiltrert lys veltet fram fra de to spotlightene hun hadde over øynene. Trollet ravet bakover, mens et gjennomtrengende skrik eksploderte mellom tannradene. Dusinvis av glass og flasker ble knust på stedet. Det ble for mye for det stakkars beistet. Truffet av ionestrålen, satt fyr på, og nå blindet. Sjokket og smerten nådde fram til den bitte lille hjernen, og ga den ordre om å stenge av. Trollet ga etter, og falt nesten komisk stivt ned på knærne. Kristornia rullet rundt, for ikke å bli truffet av en skarp støttann. Det ble helt stille. Alt som hørtes, var klirrende glass og sprakende pels, og plutselige utpust. Kristornia kravlet seg skjelvende opp i stående stilling. En mengde øyne fulgte henne. Menneskeøyne. Hun var 100% synlig. Alle disse menneskene kom ikke til å forholde seg likegyldig til henne særlig lenge. Det gjorde aldri denne rasen. Her gjaldt det å begrense skadene. Hun løftet de tomme håndflatene sine i været, et fredstegn. «Scusatemi tutti», sa hun på flytende og ubesværet italiensk. Italienerne, som alltid visste å te seg, sa at det var ikke noe å snakke om. Kristornia stakk hånden langsomt ned i lommen og dro fram en liten kule. Hun la den midt på gulvet. «Guardate», sa hun. «Se!» Stamgjestene i restauranten gjorde som de ble bedt om. De bøyde seg fram for å se på den lille sølvkulen. Den tikket, raskere og raskere, nesten som en nedtelling. Kristornia snudde ryggen til kulen. 3, 2, 1. Bom! Blink! Masse bevisstløshet. Ikke noe fatalt, men 40 minutters hodepine for alle. Kristornia sukket. Trygt for øyeblikket. Hun løp bort til døren og låste. Her skulle ingen ut eller inn, annet enn gjennom det gapende hullet i veggen. Deretter slukket hun det ulmende trollet med restaurantens brannslukningsapparat, i håp om at det iskalde pulveret ikke skulle vekke det sovende monsteret til live igjen. Kristornia lot blikket gli over alt rotet hun hadde skapt. Det så forferdelig ut. Det nyttet ikke å nekte for det. Verre enn Hamburg. Rot kom til å flå henne levende. Hun ville mye heller møte trollet igjen, når det skulle være. Ingen tvil om at dette var slutten på karrieren hennes. Men plutselig virket den ikke så viktig lenger, for ribbeina hennes verket, og hun kjente at hun var i ferd med å få fryktelig vondt i hodet. Kanskje litt hvile, bare et kort sekund, slik at hun kunne få tatt seg sammen før innhentingsavsnittet dukket opp. Kristornia tok seg ikke engang bryet med å se etter en stol. Hun lot bare beina gi etter, og sank sammen på det sjakkrutete linoleumsgulvet. Og se rett inn i kommandør Rots digre kropp i det du våkner, er som noe fra et mareritt. Kristornia blunket og slo øynene opp, og i et kort sekund kunne hun ha sverget på at det var et tegn til bekymring i blikket hans. Men så forsvant det, og ble erstattet av det vanlige, ildrøde sinnet. «Kaptein Kort!» brølte han, uten å bry seg det aller minste om hodepinen hennes. «Hva i all verden er det som har skjedd her?» Kristornia kom seg vaklende opp på beina. Setningene ville simpelthen ikke komme. Du nektet å adlyde en direkte ordre. Jeg sa at du skulle holde deg i ro. Du vet at det er forbudt å gå inn i et menneskehus uten invitasjon.
Kristonia ristet tåken ut av øynene. Jeg ble invitert inn. Det var et barn som ropte om hjelp. Nå beveger du deg på tynn is, kort. Det finnes presedens for slikt, sør. I tvistesaken mellom korporal Stripe og staten, juryen kom fram til at den tilfangetatte kvinnens rop om hjelp kunne betraktes som en invitasjon til å komme inn i huset. Og nå er dere forresten her alle sammen, og det betyr at dere også har akseptert invitasjonen. Sa Rot ettertenksomt. Jeg antar at du hadde flaks. Det kunne ha gått verre. Kristonia så seg omkring. Det kunne umulig ha gått så mye verre. Etablissementet var temmelig ødelagt, og 40 mennesker lå nede for telling. Teknikerne var i gang med å feste hukommelsesslettingselektroder til tinningene på de bevisstløse middagsgjestene. Vi klarte å sikre området, til tross for at halve byen står og hamrer på døren. Hva med hullet? Rot flirte. Se selv. Kristonia tittet bort mot det. Innhentingsavsnittet hadde presset en hologramkabel inn i den eksisterende stikkontakten i veggen og var i ferd med å projisere en hel vegg over hullet. Hologrammene var greie å ha når en måtte foreta raske utbedringer, men de holdt ikke mål dersom man gikk dem nærmere etter i sømmene. Enhver som gransket veggen inngående ville legge merke til at den litt gjennomskinnelige veggbiten var nøyaktig lik partiet ved siden av. I dette tilfellet var det to identiske områder med tynne sprekkdannelser i veggen og to reproduksjoner av det samme Rembrandt-bildet. Men menneskene inne i pizzeriaen var ikke i stand til å undersøke veggene nå, og når de våknet igjen, ville den telekinesiske avdelingen ha reparert veggen fullstendig, og hele den paranormale opplevelsen ville være fjernet fra hukommelsen deres. En av karene fra innhentingsavsnittet kom stormende ut fra toalettet. Kommandør! Ja, sersjant. Det er et menneske her inne, sør. Bevissthetsfjerneren har ikke nådd ham. Han kommer, sør. Han kommer nå. Skjerming, bjeffet Rot. På med skjoldene. Kristonia forsøkte. Hun gjorde virkelig det. Men det kom ikke. Magien hennes var borte. En liten guttetass kom stabbende ut fra toalettet. Øynene var søvntunge. Han rettet en lubben finger mot Kristonia. «Ciao, Folletta», sa han, før han krabbet opp i farens fang for å sove videre. Rot kom flimrende tilbake til det synlige spekteret. Nå var han, om mulig, enda sintere enn før. «Hva er det som har skjedd med skjoldet ditt, kort?» Kristonia svelget. «Stress, kommandør», prøvde hun seg håpefullt. Rot ville ikke høre på den slags vås. «Du løy for meg, kaptein. Du hadde ikke full tank i det hele tatt, hadde du vel?» Kristonia ristet taust på hodet. «Hvor lenge er det siden du gjennomførte ritualet?» Kristonia bet seg i leppen. «Jeg vil tippe at det må være cirka 4 år siden, sør.» En av Rots blodårer var nær ved å eksplodere. «Fire år? Det er et under at du har holdt så lenge. Gjør det nå, i natt. Du kommer ikke under jorden igjen uten kreftene dine. Du er en fare både for deg selv og for alle andre politifolk. Ja vel, sør. Hent deg et kolibripar hos innhentingsavsnittet og sus over til gamlelandet. Det er fullmåne i kveld. Ja vel, sør. Og ikke innbill deg at jeg glemmer dette rotet. Vi skal ha en prat om saken når du kommer tilbake. Ja vel, sør. Melding mottatt, sør.» Kristonia snudde seg for å gå, men Rot kremtet for å få oppmerksomhet. «Og kaptein Kort.» «Ja, sør.
Rødfargen hadde forsvunnet fra Roths ansikt, og han virket nesten forlegen. Godt jobbet. Denne livredningsaksjonen din, det kunne ha gått verre. Mye verre. Kristornia strålte bak visiret. Kanskje kom hun ikke til å miste jobben i Rekongen likevel. Tusen takk, sir. Roth gryntet, og huden fikk tilbake den vanlige rødmussede fargen. Kom deg av sted nå, og ikke kom tilbake før du har magi helt ut i ørespissene. Kristornia sukket. Det var den takknemligheten. Ja vel, sør. Jeg er alt på vei, sør.